Hei på deg, og hjertelig velkommen til modulen Flip Classroom og videobasert undervisning. Jeg heter Magnus Nord, og jeg kapittelforfatter til denne modulen. Flip Classroom en undervisningsmetode som stadig blir mer populær, og jeg tror det skyldes at det bygger på elev- eller studentaktiv læring. Det vil si at i stedet for å være formidlingsbasert, så blir eleven mer delaktig i undervisningen, og på den måte ofte også lærer mer. Denne modulen har vi delt inn i 7 deler, eller 7 kapitler. Første delen begrepsavklaringer. Og det jo vanligvis til slutt, men vi har en del begreper her som kan være fremmed for flere, derfor velger vi å definere ordene vi bruker allerede helt til å begynne med. Og det første ordet kanskje å ta tak i, det ordet flip classroom. På norsk blir jo det omvendt undervisning. Vi velger konsekvent å bruke ordet flip classroom gjennom denne modulen. På engelsk så skiller man mellom flip classroom og flipped learning. På norsk så det mer eller mindre det samme, men likevel ikke helt det samme. Vi skal komme tilbake til det litt senere, men tenk flip classroom synonymt med omvendt undervisning. I del 2 skal vi titte på hva egentlig flip classroom. Mange sier jo at man flytter undervisningen hjem, ofte på video, og så gjør man leksene på skolen. Vi skal titte ganske mye mer nyansert i dette her, i denne andre delen, der vi skal titte på hvordan elevrollen og hvordan lærerrollen forandres i denne undervisningstypen. I del 3 skal vi se på det teoretiske rammeverket for flip classroom, eller hva forskningen sier om denne undervisningsmetoden. Funker den? Det bedre enn andre? Skal vi titte mer på der. I del nummer 4 så skal vi se på Flip Classroom i praksis. Vi skal høre mange forskjellige lærere på forskjellige alderstrinn, som universitet, høyskole, videregående, ungdomsskole, barneskole, forteller om hvordan de bruker det i praksis. Det viktig å presisere at modulen heter Flip Classroom og videobasert undervisning. Det jo sånn at i veldig mange Flip Classroom undervisningsopplegg så inngår video, men det må ikke være med. Men i denne modulen den sentral, og i del 5 så skal vi gå og titte på bruk av video. Vi skal gi deg suksesskriteriene for at du skal ta i bruk video i din egen undervisning. I del 6 skal vi se på hva forskningen sier om video, hva for eksempel ideell lengde på en undervisningsvideo, hvilke typer videoer fungerer best i kommunikasjon. Og til slutt så har vi en eksamensoppgave. Og denne eksamensoppgaven på en måte todelt. Du skal ta et undervisningsopplegg på 3 timer med medhørende lekser. Det skal ikke medføre mer enn 6 timers arbeid totalt for eleven i dette undervisningsopplegget. Og så skal du forandre det til et Flip Classroom undervisningsopplegg. Hvis du har tilgang til en klasse, så anbefaler vi at du gjennomfører dette med dine egne elever eller studenter. Hvis du lærerstudent, så kan jo det bli problematisk. Det nemlig en fordel når vi kommer til den andre delen og faktisk har tenkt gjennom eller gjennomført dette undervisningsopplegget. For del 2 nemlig en refleksjonsvideo på maksimalt 10 minutter om dette undervisningsopplegget som du nå har laget. Og vi har noen veldig konkrete vurderingskriterier som vi anbefaler deg sterkt å se på før du begynner å lage selve eksamensoppgaven, og vi anbefaler deg å lese gjennom hele modulen før du begynner å lage selve eksamensoppgaven, fordi det ligger en del sånne kritiske spørsmål som vi vil at du skal stille deg på slutten her, som veldig grei å ha med når du skal inn og lage denne refleksjonsvideoen. Når det gjelder refleksjonsvideoen, så det sånn at du må i mye mer grad tenke på at du skal reflektere og stille spørsmålet hvorfor i denne refleksjonsvideoen. Vi har nemlig ved tidligere gjennomføringer hatt et problem med at studentene har fiksert for mye på hva. Vi ikke så mye interessert i
så gjorde jeg det, så gjorde jeg det, så gjorde jeg det. Det vi interessert i, det og at du reflekterer over de erfaringene du har ervervet deg ved å lage og eventuelt utprøve dette undervisningsopplegget. Det vil føre til en bedre karakter hvis du reflekterer mer enn å referere. Det praktiske innholdet kan nemlig sensor selv se når den ser gjennom ditt undervisningsopplegg. Dette jo den siste modulen i dette kurset, og vi vil at du skal trekke inn all erfaring fra de tidligere modulene og den kunnskapen og erfaringen du har ervervet deg inn i besvarelsen av denne eksamensoppgaven. Og så en annen viktig presisering. Du skal altså lage et undervisningsopplegg i Flipped Classroom. Men det først og fremst en eksamensoppgave dette her, som vi har prøvd å gjøre så virkelighetsnær som mulig. Men det altså en eksamensoppgave. Derfor så det et krav om at innholdet i dette undervisningsopplegget, det skal være laget av deg. Skulle du gjort det i vanlige tilfeller, så ville du kanskje lånt andre typer videoer og sånt noe på YouTube eller andre steder. Det skal du ikke gjøre her, innholdet skal du lage selv. Du skal selvfølgelig kunne hente inspirasjon fra andre steder og lærebøker og så videre, men selve innholdet, det skal være egenprodusert. Og vi anbefaler absolutt å ta med deg det du lærte i delen om å lage video inn i sluttproduktet ditt, som eksamensvideoen, som ikke får vare 10.01, men 10.00 på det meste. Ta med deg de erfaringene inn, kvalitet, lyd, bilde og så videre, det viktig også dette her, for vi skal også vurdere dette med at du faktisk kan lage gode videoer og skjønne hvordan suksesskriteriene for å lage en god video er. Og til slutt vil jeg nevne at modulen også inneholder to refleksjonsspørsmål som du skal svare på i løpet av modulen. Og så helt til slutt en unnskyldning. Gjennom denne modulen så bruker vi mye elev som brukes i grunnskolen og student som brukes i høyere utdanning om hverandre. Dette skyldes at noe litteratur hentet fra høyere utdanning og eksempler, og noe fra grunnskolen. Så dere får bare være overbærende med oss i og med at vi bruker disse to uttrykka om hverandre og av og til ukonsekvent. Den andre unnskyldningen jeg vil komme med, det at det forekommer en del repetisjon fra en del til en annen. Så det blir litt sånn spiralprinsipp at dere får høre ting flere ganger i løpet av denne modulen, og så får vi håpe at det fører til læring og ikke til irritasjon om at dette har jeg da hørt om tidligere et eller annet sted i denne modulen. Da ønsker jeg deg lykke til og håper du får en fin og lærerik modul i Flipped Classroom og videobasert undervisning.